Det er ikke så lenge siden vi satt der og sa at nå det mørkt nå, men jaggu hadde det ikke en sjatering til denne fargen mørkere kunne det jaggu bli etter seier over Burnley og en enkel triumf mot Crystal Palace i Liga-cupen, så Manchester United ned på jorda så til de grader og til å gi en diagnose på den alvorlige syke pasienten, så Eivind som alltid på plass, og så har vi fått inn min veldig gode venn, tidligere styreleder i supporterklubben, Bård Skår Viken. God dag! God morgen. Ja, Bård, hvordan har du det? Det mandag morgen. United har tapt. Barna har vært i godt humør på vei inn i barnehagen, så sånn helt OK. 1-1. 1-1. Ja. Du da, Eivind? Nei, det er jo en ny blåmandag. Det er ikke til å komme unna med det. Jeg har jo et sånt Excel-ark i hver eneste sesong, hvor jeg fører inn statistikk og matcher og litt sånne ting. Og der noterer jeg alltid noen stikker om hver match, for å liksom ha det for dokumentert for historiebøkene da. Egen historiebok? Min egen, den skal nok aldri, den blir nok aldri gitt ut. Nei. Men i alle disse prosjektene vi har hatt, så kommer det alltid til et tidspunkt hvor det bare står ingen unnskyldninger. Og der var jeg på lørdag. Vi kan skylde på VAR, vi kan skylde på skader, vi kan skylde på utenom sportslig støy. Men Manchester United skal slå Crystal Palace. De har 11 spillere på banen der som skal være gode nok til det, og de har en trener som skal ha kapasiteten til å lede laget til seier mot Roy Hodgson. Og det gikk ikke, og så sier jeg ikke at nå er det over, men nå er vi rock bottom. Jeg forstår ganske greit i møkka nå, Bård. Ja, nå er det ganske mørkt. Det må være lov å si. Og så tror jeg samtidig at vi må huske på at det er ikke mer enn en uke siden vi sa at nå trenger vi noen seire, vi fikk noen seire, og da var vi optimister igjen, så får vi denne kampen, så er vi nede. Så det svinger, og det tror jeg vi må ha med oss at jeg tror vi, hvis vi går inn og ser på hvordan vi som supportere vurderer Manchester United nå, så tror jeg jo at veien opp er ganske kort, og veien ned er enda kortere, og det tror jeg også vi må ha med oss, at det er jo noe med forventningene våre her som kanskje ikke henger helt sammen med hva det laget per nå er kapabel til. Nei, men jeg har kommet litt der, ja, at jeg orker ikke sånn som du er inne på, Eivind, om det er VAR eller hens, at det er på en måte problemet er større enn det, synes jeg. Ja, vi sitter jo ofte her og leiter etter tendenser når det har gått dårlig da, til å finne liksom hva er det vi kan klore oss fast i her, som gjør at som gir oss noen signaler på at ja, men det her blir bedre, bare den spilleren kommer tilbake fra skade, bare Rashford kommer i form, bare vareavgjørelsene går i vår favør. Men nå er det ikke så mye å gripe etter da, fordi jeg synes det, den dårlige stemningen som er rundt laget nå, den virker å ha satt seg så dypt at det er bare veldig lite å klore seg fast i. Men det gjentar seg jo igjen da. Det er en helt ok åpning, altså ta litt grep på matchen, og så får du en i ræva, og da er det gone. Ja, men det er jo ikke mål i laget, og det er utfordringen. I fjor så var vel United det laget i Premier League som vant flest kamper med ett mål. Og veldig mange av de kampene ble avgjort av Marcus Rashford. I år skårer han ikke, og da ender vi opp med den type kamper som vi så på lørdag. Men han er direkte dårlig, han. Ja, der har selvtilliten gått ut vinduet, sammen med trusselen, rett og slett. Har vel ikke det eneste skudd på mål, i hvert fall, mot Crystal Palace, og sånn kan det jo ikke være, og jeg har fått flere spørsmål om det. Hva skjedde med Rashford? Gått fra deilig arrogant til kun arroganse, skriver Martin. Trenger Rashford å smake på benken, spør Adrian. Det er der vi er. Ja, og det at Marcus Rashford tas ut da Manchester United jakter scoring, det jo er jo, det er jo et signal det også. Ja, hva tenkte du da Donny van de Beek og Harry Maguire? Ja, vet du, når jeg så Donny, da tenkte jeg at nå er det på stålet her. Og samtidig, han har jo ikke så mange å ta. Altså, det er jo en sykestue som er veldig full. Men det er urovekkende at han som skal være talismanen, gutten fra Manchester, fikk ny fet kontrakt, var en worldbeater i store deler av forrige sesong.
årsaken til at Manchester United fikk den tabellplasseringen de fikk, og at de stakk av gårde med trofé, vil jeg mene, i hvert fall den viktigste årsaken. Han er en skygge av seg selv, og uten han så blir Manchester United ganske ordinære offensivt, altså. Og vi fikk jo smake litt på det forrige sesong, litt sånn, her har vi en, ja, la oss kalle den en Ronaldo da, som leverer uke inn og uke ut, og som du sier, Bård, han vant kampene for Manchester United, han var tunga på vektskåla. Og så ble jeg sikkert spørsmålet stilt da også, men litt sånn, hva skjer uten Rashford, hva skjer hvis han skader seg eller mister formen, og det er jo det vi ser litt nå da, 4 mål på 18 kamper har han siden mars. Og det er jo ikke der han skal være. Men vi snakket jo om at denne Burnley-kampen og Crystal Palace-kampen er liksom er litt nøkkelen for å komme i gang da, og så ligger jo alt til rette når du sliter deg til et eller annet i Burnley, er positive, veldig positive i Liga-cupen mot Crystal Palace, og så skjer dette. Er de for skjøre, eller hva tror du er årsaken, Bård? Jeg skal ikke være noen håpløs, naiv optimist her, men jeg tror det handler litt om marginer. Hvis vi ser på denne sesongstarten, så har vi hatt noen kamper hvor vi har vært millimeter unna å få med oss resultater. Hvis vi ser på Marcus Rashford, som vi har snakket om nå, så har han en XG per kamp, som er på nivå med fjoråret, skårer ikke like mye mål. Så det er den ene siden av det. Og så har du den andre siden av det, som gjør meg mer bekymret, og du har jo allerede snakket om noe om det, Eivind, men det er jo at det er vanskelig å se hvor målene skal komme fra, det er vanskelig å se helt hva den offensive planen er, og når det begynner å butte, så er det vanskelig å se hva er liksom ideen her, og det synes jeg var veldig tydelig mot Crystal Palace, og som blir jo satt helt på spissen, nesten til det ekstreme, når det er Harry Maguire og Donny van de Beek som kommer inn de siste minuttene, men det må skje noe på treningsfeltet, og det må skje i det offensive spillet, tenker jeg. For han var jo guden, Erik Ten Hag. Ja. Altså, jeg tenker at på et eller annet tidspunkt så må jeg nesten bli enig med Morten Langli, at det er, du kan skylle på Glazers, for du kan ta all den biten der, det er mye støy, men det måten Manchester United fremstår på nå er ekstremt urovekkende. Og ansvaret ligger på en nederlender. Ja, det er nesten blasfemi å si det på en måte, at det tapet for Crystal Palace ikke er eierne sine skyld, for det er det jo i, sånn, hvis man skal tråkke det bakover, men som jeg sier innledningsvis, så er det jo 11 spillere der som skal kunne avgjøre det. Og det her er jo det der, ja, den tornebusken som jeg har sådd et par ganger i podcasten her da, og fått litt tyn for, men hva er vi uten Erik Ten Hag, liksom? Og nå skal jeg ikke dra den, men jeg merker at det er vanskelig å mobilisere, fordi vi har vært her så mange ganger før. Woodward fikk til slutt 4 forsøk, lyktes ikke med noen av de. Richard Arnold, nå er det 1,5 år siden han kom inn, det var en kjempemulighet til å si, nå starter vi på nytt, det som har skjedd etter Ferguson, det har skjedd, Moyes lyktes ikke, Van Gaal lyktes ikke, Mourinho lyktes ikke, og heller ikke Solskjær. Da må man på en måte ha lært at det holder ikke å bare ansette en ny manager, her må vi rive opp alle røttene fra blomsterbeddet, og så må vi bytte jord, og så må vi plante nye blomster og gjødsle og vanne hver eneste dag. Men nå er det 1,5 år siden Arnold kom inn. Det er omtrent like lenge siden vi ansatte Ten Hag. Og nå befinner vi oss litt her igjen, og så kan det godt hende at de graver seg ut av det her, men det vil jo, da vil Ten Hag ha klart noe som ingen av de andre klarte. Og han jobber jo mot strømmen her. Og med det store eierskapsspørsmålet i bakgrunnen, så er det vanskelig å se for seg at Ten Hag skal klare å snu kulturen i en så stor klubb som Manchester United, som har lupen på seg 24-7 hver eneste uke. Og det ansvaret ligger på Manchester United, ikke på Ten Hag. Jeg er enig med deg mye, men så tror jeg tror vi må være ganske tydelige på at Ten Hag må få mer tid. Han har 3 overgangsvinduer.
hvis man ser hvordan den høsten her har startet, hvilke utenomsportslige episoder han har måttet håndtere, så handler flere av de om spillere som han ikke har hentet. Det er bare et eksempel på at han har overtatt et havari, og jeg kan ikke si at han har nedsatt en havarikommisjon, men han har i hvert fall satt i gang en ryddejobb som kommer til å ta mer tid enn ett år og to måneder. Og nå kan vi jo gremme oss over den kampen vi spilte mot Palace i helga, men vi skal ikke mer enn tilbake til mai for snart halvannet år siden for å se en enda verre kamp mot Crystal Palace. Mm, ja. Så, for den er helt unik dårlig. Ja, det må være det verste jeg har sett i hele mitt liv som United-supporter. Vi heiser flagget for Alf Ragnik denne mandagen. Men min store frykt er jo litt det du er inne på nå, er at det vi ser, altså den tunnelen, den mørke tunnelen Erik ten Hag er inne i, er den samme tunnelen som forgjengerne hans har vært inne i. Og da kan du stille spørsmålet om, er det på grunn av alle de brandene han må slukke hele tiden, i tillegg til det å lede et fotballag, som på utgangspunktet er jobben hans, men det å være manager i Manchester United er ikke som å bli ansatt som first team coach i Tottenham. Altså, det er en større oppgave, det er flere oppgaver, det er et helt annet press, og han må håndtere ting som kollegaene hans i veldig stor grad ikke må håndtere. Men likevel så vil jo han bli stående igjen som den sportslige ansvarlige. Det sitter en gjeng i Florida som foreløpig ikke selger klubben, og de ser jo på resultatene, for de mener jo at de driver klubben riktig. Og da er jeg redd for at han, sånn som vi så da Van Gaal sendte inn Nick Powell i Wolfsburg, at du skjønner hvor dette her bærer. Og det er det jeg er redd for, at uavhengig av hvor dyktig Erik ten Hag er til å være fotballtrener, så vil han til slutt falle. Det er jeg redd for. Ja, jeg tror ikke United taper hver eneste kamp resten av sesongen, men jeg frykter jo at de her etapene her, altså et hjemmetap for Crystal Palace, de kommer til å dukke opp i ny og ned på grunn av et problem som handler om kulturen i klubben. Jeg tror Erik ten Hag har kapasiteten til å være Manchester United-trener, men jeg tror jeg er helt enig med deg, Jon Martin, at forutsetningene for å lykkes Paul Trafford nå, de er ikke til stede, og de er på sett og vis enda verre enn da Glazers i hermetegn bare var der for å ta ut penger, fordi nå vet man ikke hvem som eier klubben i morgen, og det ligger bak her. Nå skal Ineos ha kommet med et nytt bud. Det her kommer bare til å rulle videre og videre og videre. Ikke utenkelig at vi går inn i et nytt sommervindu og fortsatt ikke vet hvem er det som skal betale for den moroen her. Hvilken retning er det klubben skal? Og det, da har på en måte Rangnick hatt rett, selv om han ikke lyktes som fotballtrener i Manchester United, så en sånn åpen hjerteoperasjon, det trengs, og da er det de amerikanske eierne som må ut først. Og jeg kommer tilbake til det med kultur, at jeg tror Erik ten Hag er en utrolig dyktig fotballtrener. Jeg tror ikke han vet at han får ikke spilt den fotballen han ønsker med det United-laget her. Og det handler en del om kultur, og det handler ikke om, som jeg sier, ikke om ten Hag. Det handler ikke, tror jeg, om de 25 spillerne heller, selv om de også har et ansvar her, men det handler om klubben Manchester United. Steve McLaren snakker om kulturarkitekter, og snakket om det her i en podcast før han vel fikk jobben da, som assistenttrener for ten Hag i United, men hvor viktig det er å ha disse spillerne som går foran som et godt eksempel. Det skal ikke bare være kapteinen i en klubb som drar lasse. Du har Bruno Fernandes, men du har også Casemiro, Varane, Onana vil jeg tro er en sånn fyr. Marcus Rashford skal være det. Når jeg ser på den troppen, når jeg ser på de 11 som starter mot Crystal Palace, så tenker jeg, her er det ledere som har vist i fotballkarrieren at de kan stå frem og dra lassen, de kan gå frem som et godt eksempel, og rett og slett vinne fotballkamper på pur vilje. Men det skjer jo bare ikke. Nei, så tror jeg at vi må skille mellom hva ten Hag kan gjøre noe med, og hva andre kan gjøre noe med, og akkurat nå så mener jeg at ten Hag har en tropp med spillere som kan spille vesentlig bedre fotball enn det vi gjør akkurat nå, og det må han fikse. Og så er det jo helt riktig at det må skje noe rundt klubben, og jeg har nok vært blant de som har vært
ganske positivt overrasket over en del av de tingene Richard Arnold har gjort. Både i måten han har jobbet inn mot fansen, han har vært, skapt en mer åpen kultur i Manchester United, måten han til sin latende har tatt en annen rolle overfor det sportslige enn sin forgjenger, etc. Og så har du selvfølgelig hele eiersituasjonen, så det må gjøre. Og så har du den tredje siden av dette her, som jo er fansens rolle og medienes rolle. Og akkurat nå så tror jeg Ten Hag må få tid utenfor, eller på treningsfeltet for å fikse det som skjer på banen. Så må, og der kan fans spille en rolle, så må det skje noe med eiersituasjonen. Og så har vi det siste, og det er jo den eventuelt negativiteten og det presset som mediene kommer til å være superkritiske mot United. De har alltid vært det, de kommer alltid til å være det. Og så er spørsmålet, hva gjør vi som supportere på toppen av det? Og akkurat nå så er jeg faktisk mest redd for at det er vi fansen som kommer til å velte Ten Hag. Ikke spillergruppa, ikke eierne, ikke Richard Arnold. Fordi at den massive negativiteten som kommer med en gang det begynner å, altså vi møter motstand, den er litt farlig. Og det er i hvert fall en ting som vi kan være ganske trygge på, det er at Glaze-familien lytter veldig tydelig til kommersielle signaler, og negativitet og dårlig PR og en merkevare som ja, er i spill, det er kanskje det verste scenario for dem, og også i en situasjon hvor man vurderer å selge klubben. Hvor du skal sminke brudet, rett og slett. Det er jo det de gjør. Beste eksempelet er jo Van Gaal. Jeg synes et sånt 1-0-tap for Crystal Palace minner litt om den julekampen han hadde mot Norwich hjemme, hvor de også taper 1-0. Var det Tetti som scoret også? Ja, stemmer det. Ja. Og så tar han seg jo til FA Cup-finale, og vinner den. Vi rakk ikke løfte pokalen, da. Så det var jo bestemt, og det handler jo, tror jeg, om, som du sier, Bård, at det er mer det der massive presse da, eller oppmerksomheten på Manchester United som feller manageren. Kan godt hende at Woodward egentlig hadde lyst til å gi Van Gaal mer tid, men det er ikke et alternativ. For du blir jo symbolet, enten du vil eller ikke, sånn funker det. Altså er du øverst sportslig ansvarlig og leder et fotballag, så blir du symbolet. Har du tapt 4 av 7 ligamatcher som manager for Manchester United, så blir det bråk, samme hvem du sier at du er. Ja, og da er det jo et poeng at nå trenger Ten Hag tid til å finne ut hvordan Bruno Fernandes kan få ballen fram til Rasmus Høylund foran mål. Mm. Han kan ikke drive og bruke uke etter uke på å snakke om hvorfor Jadon Sancho spiller PlayStation etter midnatt, liksom. Det går ikke. Nei, det er sant det. Men det er jo en rekke her nå, da. Vi må se på kampprogrammet. Nå er det Galatasaray i Champions League. Så er det Brentford som kommer på besøk til Old Trafford. Sheffield United borte. FC København kommer til Old Trafford før Manchester City tar bussen til Drømmenes teater. Veien til det Manchester Derby nå er ekstremt interessant og ganske kritisk, vil jeg mene. Jeg er enig. Den ene ting som er i hvert fall tydelig når man ser på kampprogrammet her, er jo at disse kampene, nesten hver eneste en frem til City-kampen, skal vi vinne, og vi bør egentlig kunne vinne dem med god margin. Og med litt grann, stang inn, så kan det gå til at vi gjør det også. Men så er jo problemet, det som kanskje mange følte på lørdag, og som jeg fortsatt kjenner på i dag, at jeg stoler ikke på dette laget, for jeg ser ikke hvor målene skal komme. Jeg er ikke sikker på at spillerne kommer til å løpe nok. Jeg tror motstanderen kommer til å ville dette mer, og det gjør jo at jeg tenker jo ikke at vi kommer til å vinne alle disse kampene, men det er mulig. Og vi så jo på kampprogrammet og tenkte, her er jo vendepunktet, det kommer nå, og det fikk vi jo en god start i Liga-cupen på tirsdag mot Crystal Palace, riktig nok med annen formasjon og med andre spillere. Og det er jo bekymringsverdig hvordan det kan gå fra det til å rakne igjen. Altså Crystal Palace skårer etter 25 minutter. Og så leste jeg en sak i The Athletic om at Uniteds problemer er at de ikke skaper nok store sjanser. Og det er jeg ikke helt enig i med tanke på de 90 minuttene på lørdag. Jeg synes egentlig United hadde en del gode muligheter. Høylund alene med keeper der, Bruno Fernandes hadde et skudd som fint kunne gått inn, Casemiro med en heading, Mount med en heading, så de hadde jo nok muligheter, de hadde 19 avslutninger, det er like mange som Aston Villa hadde, de skåret 6 på Brighton,
Så jeg tror jo egentlig Bruno Fernandes er jo fortsatt en av de beste sjanseskaperne. Men jeg kommer jo igjen tilbake til det der med kultur og kanskje mest av alt selvtillit, og det vi har snakket mye om her, den kollektive selvtilliten som er den bare forsvinner når de kommer bak, og det at de kan gå fra å ha fått en så stor opptur på tirsdag til å levere det der, det sier jo alt vi trenger å vite egentlig om at de ikke de er nok like usikre som det vi er da, før avspark hjemme mot Crystal Palace. Lys opp stemningen med en jingle, Eivind. And Beckham saw Sullivan off his line. Oh! That is absolutely phenomenal. Ja, det var det. Vi trenger en rapport fra kvinnelaget, og det har Håkon Aaberge, Eivind. Ja, for det var et United-lag som vant i helga. Kvinnelaget startet sin sesong med overtidsseier på Villa Park 2-1, så i stedet for at jeg sitter og snakker om det, så kan vi sette over til Håkon, som var på Villa Park. Ja, det var en kjekk dag på Villa Park. Sist gang jeg var der, så skåret Adnan Januzaj kampen sitt eneste mål. Og denne gangen ble det heldigvis mer enn bare ett mål, for det var nemlig Villa som tok ledelsen i det 76. minutt, rett etter at de hadde blitt redusert til 10 spillere. Da den tidligere United-spilleren Kirsty Hansen ble utvist. Og det kan hende det var akkurat en slik vekker United trengte, for United hadde vært best gjennom mesteparten av kampen uten å få helt uttelling i de avgjørende situasjonene. Lucia Garcia fikk fortjent sjansen for å starte denne kampen, og var sannsynligvis United sin beste spiller totalt sett. Og bare noen minutter etter baklengsmålet så var det hun som utlignet etter at en CLM-corner skapte kaos i Villa-forsvaret. I april så avgjorde United på overtid borte mot Aston Villa ved Millie Turner. Og igjen kom vinnermålet på overtid for United, og denne gangen var det veteran Rachel Williams som hedda inn vinnermålet. Hennes fem siste ligamål har kommet i den 93. minutt, det 84. minutt, det 87. minutt, det 86. minutt og det 92. minutt. Og alle de målene har kommet etter at hun har kommet inn som innbytter. Og det var også slik hun avgjorde FA Cup semifinalen i april. JC hadde en veldig lovende debut for United. Og jeg gleder meg veldig til å se hvordan hun blir da når hun og medspillerne har blitt mer vant til hverandre. Men på en dag der tre debutanter var i aksjon, var det vel, så var det likevel 35 år gamle Rachel Williams som gjorde det hun gjør best, og ble matchvinner framfor over 12 000 tilskuere på Villa Park. I just love United. Kjærlighetens veier er uransakelige. Men et nytt slag er jo Lisandro Martinez har fått trøbbel med det som var et ganske hot brudd på 2000-tallet, da David Beckham blant annet er, hva heter det igjen? Metasj, ja. Jeg tør ikke å si det. Nei, metatars. Metars. Ja, ja, noe i den duren. Han er ute i skavelunde kniven i rundt disse tider. Vi sitter her ute i 2-3 måneder, og det er på en måte symptomatisk for hele pakka da, Bård. Det er veldig symptomatisk, og det, men her er jeg jo litt nysgjerrig, og vi møttes jo forrige helge, Eivind, og da snakket vi litt om hva som har skjedd i United dette året, og jeg er litt nysgjerrig på hva som egentlig foregår på medisinsk side. Mm. Nå har vi jo alle lest nyheten om at vi har hentet en ny klubbdoktor fra Arsenal, men har vi hatt et eller annet vakuum her det siste året som gjør at det som har foregått i opptreninga i sommer eller vurderingen av rekonvalesens har vært for dårlig? Uansett så er jo tilfellet at vi, eller situasjonen sånn at vi har jo knapt spillere, og de spillerne vi har dyttes jo åpenbart tilbake på banen før de er klare for det, og det er jo litt trøblet da. Og ikke minst da, ta Amrabat da, som kommer inn og skal ta en rolle på midten og spille venstrebekk. Det er jo ikke noe ideell start på karriere i ny klubb det heller. Nei, så kan du lure på om det er noe med dekket på Carrington, fordi det er det tre av signeringene som nå har vært skadet. Høylund kom med en ryggskade, Amrabat kom vel også med en skade, så har vi hatt Mount ute og Reguilón.
Og det her, for å gå tilbake til det her berømte Excel-arket mitt, så noterer jeg også antall skader der. Jeg husker fortsatt at det sto 14 spillere ute under Van Gaal, og det var noe lignende når Solskjær gjorde det han gjorde i Paris. Så det der også er jo en sånn fellesnevner for de 10 siste årene, og som de bare ikke får bukt med. Og det, vi får jo ikke noe svar på det heller, om det har vært en for tøff oppkjøring, eller om det jobbes feil restitusjonsmessig, eller om det er for tøffe økter. Det, de skadene kommer jo, og man får ikke noe svar på det. Men Martinez har nok spilt når han ikke burde spille. Vi har snakket om han da, at han er ikke til å kjenne igjen, og det har det nok vært en grunn til. Ja, det, ting tyder på det, men vi satt jo her forrige sesong da, og var veldig bekymret over at Ten Hag bare gønna på med samme gjengen hele tiden. Er det en teori at de ble kjørt for hardt forrige sesong, de kom seg så vidt over målstreken til slutt, de sikret Champions League, men det var en sliten gjeng, altså det var en meget lang sesong der han mønstret det beste han kunne i alle turneringer hele veien. Gikk de inn i preseason på minus? Det er vel ingen teori at de ble kjørt for hardt i fjor. Og nå så vi kanskje tegn til at Ten Hag har lært i midtuka, hvor Bruno for en sjelden gang skyld ikke spilte en kamp. Det tror jeg er bra, men jeg tenkte jo når jeg så lagoppstillingen mot Palace i Liga-cupen at her er det flere som kanskje ikke burde spilt. Hvorfor spiller Casemiro den kampen, for eksempel? Er dette den viktigste kampen han skal være med på denne sesongen, eller kommer det noen lenger ned i løpet som han burde prioritere? Og, jeg tror Ten Hag fortsatt har litt å lære, og han trenger ikke å se så langt for å finne kanskje det ekstreme ytterpunktet da, i andre enden, i Pep Guardiola, som jo rullerer på et nivå som i hvert fall ikke Ten Hag gjør. Men er det noen lyspunkter her? Er det noen halmstråer utover marginer og at man karrer seg til noen seier og kommer seg på en seiersrekke? Er det noe? Du Eivind får oppgave nå. Jeg graver meg jo ned her. Men, er det noen, hvis du kan være predikere litt her, er det noe man kan klore seg fast i? Ja, jeg sa jo innledningsvis at det er ikke noen tendenser, synes jeg, som tyder på at det her bare var uflaks. Dette sitter nok dypt. Men jeg er helt med på det Bård sier om at Ten Hag må få tid. Det United-laget her må få tid. Det her kan godt hende vi nå slår Galatasaray 3-0, men da vet alle at problemet er ikke løst. Og så kan det også hende det blir poengtap mot Brentford, men ok, kamp for kamp, som det så kjedelig heter da. Og jeg sjekket jo litt i helga etter den matchen på lørdag, og i hvert fall de folk som jeg stoler på rundt klubben sier at det er ikke noe murring her internt. Så det tror jeg er mitt største håp. Det er det stearinlyset jeg tenner hver kveld. Altså at internt i Manchester United så er det ikke... Det er ikke noen opplevelse av at Ten Hag har mistet garderoben, eller at folk ikke gidder, eller at de ikke tror på det her, og at de blir bort i januar, kanskje bortsett fra en fyr, men det er nok en forståelse av hvorfor ting har blitt som det har blitt, med alle disse unnskyldningene som jeg vraket her når vi begynte. Og det, jeg synes jeg ser det også på banen. Spillerne skal ta ansvar for at det ikke blir 3 poeng mot Crystal Palace, men jeg synes jeg ser en viss innsats der, altså. At de ikke har resignert. Dette er ikke United mot Watford under Solskjær. Det er jeg enig i, for jeg synes faktisk tidligvis i den andre gangen mot Palace, så ser man et United-lag som er oppkava. Eller, altså, men de prøver, men de får det ikke bare til. Og det er jo litt enig, og det er jeg enig med deg, for du så liksom Solskjær i Watford, der er de død. Altså, der er de ferdig. Ja. Men jeg opplever ikke gjengen som ferdig. Nei, overhovedet ikke. Hvis jeg skal prøve å finne et lyspunkt fra den siste uka, da, utover at vi faktisk vant 2 fotballkamper, så har jeg lyst til å trekke fram Hannibal Meibri. Jeg tror ikke han er klar for å spille på det aller øverste nivået ennå, men han har bevist at hvis man får inn en midtbanespiller, eller gjerne flere, som løper kanskje ikke 10 kilometer eller 11 kilometer, men 12-13 kilometer i løpet av en kamp, så skjer det noe med resten av laget. Og
Ja, forrige helg var Ferguson's gamle trener, René Meulensteen, var i Oslo og snakket om United og var ganske åpen i sin vurdering av hva er det som er svakheten med dagens Ten Hag-lag, eller hva har vært svakheten frem til nå, og det er at det har manglet det han sier kaller legs på midtbanen. Så fikk vi en Hannibal som løp skjorta av seg to kamper bra, og vi ser at det skjer noe. Og hvis det er så enkle justeringer som skal til, som at man bare klarer å løpe litt mer enn motstanderen, så handler dette her om å få Casemiro og Mason Mount til å finne ut hvordan de skal spille sammen, og så vil dette her fort se en god del bedre ut. Du drukta jo litt i en negativ innledning her, Bård, men det hører jo, vi må, er vel programforpliktet egentlig til å si at du er tidligere styreleder i supporterklubben, og også i styret nå, så det, du har jo følt det her på nært hold i mange, mange år. Hvor lenge var du styreleder? 11 år, men jeg gikk jo av, blant annet fordi at det gikk så dårlig med United med meg som styreleder, så nå kanskje vi skal få en oppsikt. Jeg tenkte 11 år på å finne ut at det gikk dårlig med United, men det er, nei da, det er, men det er godt å se at du fortsatt er i styre og stell, det er trygt. Men hva med Galatasaray? Det er et fotballag Manchester United skal og bør slå på Old Trafford, men akkurat nå går man jo inn og ikke er sikker på noen verdens ting. Nei, jeg tror vi vinner mot Galatasaray, rett og slett fordi at Galatasaray er et lag som ikke holder Premier League-nivå. Og selv om de spiller Champions League, så de er Molde og holdt på å ta seg videre mot Galatasaray. Og så tenker jeg mer enn å vinne, så tenker jeg nesten det viktigste nå er jo å se om vi klarer å få i gang. Rashford må score mål. Vi trenger at Høylund spiller på seg litt selvtillit. Vi trenger å se at Mason Mount finner liksom posisjonen sin. Det er de tingene jeg kommer til å lete etter mot Galatasaray, og så tror jeg vi vinner. Ja, de var jo heldige som fikk poeng hjemme mot FCK, lå under 2-0, og fikk med seg et poeng der. Nei, surer jeg nå? Ble det 2-2, eller ble det? Det ble 2-2. Det ble 2-2, ja. Jeg lurte på om de tappte alt danskene til slutt, men da ble det, ja, stemmer, et poeng. Og det er jo et litt rart lag, men kanskje litt typisk tyrkisk lag anno 2023 med Icardi og Wilfred Zaha og litt forskjellig. Så hjemme mot Galatasaray, de må jo ha 3 poeng. Ikke det at vi hadde budsjettert med 3 poeng i München, men skal de ta det de trenger for å gå videre her, så må de slå Galatasaray nå i runde 2, og så er jeg mer usikker på den bortekampen, men jeg trenger ikke å snakke om det nå. Nei, her tar vi en ting av gangen, merke. Jeg tror ikke vi skal forskuttere med noen verdens ting. Er det noen spørsmål folk brenner inn med? Kan du ha en jingle først? Eller? Nei, vi tar en jingle, det er greit. Å nei, du, dette er ikke noe for meg. Gir du skjoldet ditt til Ten Hag? Ja, han trenger et skjold, så gjerne det. Og så må dere finne en foreder snart. Ja, vi får se da. Den som lever får se, som det passer i det konseptet der. Men er det noen gode spørsmål vi har fått inn, Eivind? Ja, det er mye om Ten Hag, som vi jo har dekket ganske godt, men vi kan jo ta med oss litt der litt. 9 på 7 er lik oppsigelse, nok unnskyldninger nå. Ten Hag kan ikke snu dette, skriver Anders. Mens Eirik er litt mer spørrende. Hva gjør de på feltet? Det er null samhandling. Hvordan kan vi snu dette? Uff, det er et stort, vanskelig spørsmål, egentlig. Og det er klart at de gjør fornuftige ting på treningsfeltet. Altså, det er en superdyktig manager, og som vi har vært inne på her før, den dagen Ten Hag eventuelt får sparken eller gir seg i Manchester United, så tror jeg han er en fyr vi plutselig får se i Barcelona. Altså, han er en svært oppegående, nytenkende, dyktig manager. Så jeg tror de rett og slett, de trenger friske bein, og de trenger gode opplevelser. Og det er lettere sagt enn gjort, men at det skal snakkes om at han skal få sparken og at han er ferdig og sånn, det klarer jeg ikke å forholde meg til enda. Selv om, som vi er inne på, han blir symbolet, og det er det ytre presset, som at disse spørsmålene her stiller noe, som er det ekle for Ten Hag. Og for å spille videre på det da, friske bein og gode opplevelser, spørsmål fra Munira. Hvorfor bytter Ten Hag på så mange når tirsdagen var en tydelig suksess? Jeg tror man kan starte med å se på lagoppstillingen til Palace i midtuka også, for det er klart at det er et vesentlig bedre Palace som kommer på lørdag enn det som møtte oss i Liga-cupen. Så det er nok deler av svaret, og så
Vi har snakket om Hannibal allerede. Ten Hag nok litt usikker på nivået til enkelte, altså si spiller nummer 13, 14, 15, 16 i troppen. Nå fikk Pelistri prøve seg nå. Det å gå ut mot Palace med både Hannibal og Pelistri, for eksempel, det vil antagelig vært gambling. Og da ble det Pelistri som gikk foran denne gangen, og det tror jeg en del av forklaringen da. Og du nevnte Guardiola, hans rotasjon tidligere her, og jeg tror fortsatt vi der at Ten Hag stoler ikke på troppen sin. Han har nok 11 mann, som han sa, som han fortsatt ikke har fått spilt en eneste gang den sesongen her. Men nummer 12, 13, 14, 15, usikker på hvor stor tillit han har til de, det så vi forrige sesong. Og så tror jeg også blitt smertelig klar over hva det vil innebære for å kaste inn en ung gutt for dypt vann her. Altså, i et lag i motgang. Ja, for eksempel Pelistri da, som vel nå 2-23 vel, men uerfaren da, og skal du kaste han rett inn i løvens hule, og så går det ikke, og så får man en knekk, og så ikke han lenger et alternativ i det hele tatt. Så jeg tror det en blanding av de to, at han må lese klima litt i garderoben nå, for nå det så massivt trøkk på den gruppa der. Og all den tid jeg liker Pelistri som spilletype veldig godt, det synes han morsom å se på, og det er gøy når han kommer inn med 10-15 minutter igjen, og han har litt rom å spille i, så symboliserer jo også det at Pelistri starter en ganske kritisk kamp for Ten Hag, litt hvor United er. Og hvis man da ser det i sammenheng med hvilke forventninger vi som supporter har, jeg tror veldig mange tenkte at i år så skulle vi være tettere på City. Vi skulle pushe City. Så sitter vi nå i en kritisk kamp, 7 runder inn i ligaen, og starter med en kantspiller som ville hatt trøbbel med å spille seg inn på de fleste lagene i Premier League. Mm. Der det en mismatch da. Trenger Rashford å smake på benken, spør Adrian. Nei. Og det handler også litt om hvis ikke han skal, altså han, da må det være fordi han nesten ber om det. Altså fordi han er en av få, i hvert fall per nå, som dårlig selvtillit til tross, eller hva enn det er. Han er en av de ytterst få som kan fikse dette. Og derfor må han være der. Og det går til at han kan sitte på benken mot Galatasaray, altså hvis Ten Hag mener det best, og Garnacho starter. Mm-hmm. Men jeg hvis ikke han skal spille, hvem skal spille da, liksom? Jeg er helt, han ser ikke bra ut, men til hans forsvar, det han kan smelle i bordet når han stilles til veggs i den garderoben, er jo at han har ikke Luke Shaw bak seg. De hadde et veldig godt, har hatt et veldig godt samarbeid i flere år. Og nå har det jo vært både den ene og den andre da, med Reguilón og Amrabat, som da har flyttet seg opp til midten når United har hatt ballen og sånn. Så han har nok fått ganske andre forutsetninger enn det han har hatt tidligere. Det tror jeg kan endre seg når Shaw en gang kommer tilbake. Ja, så får vi se da om Manchester United en gang kommer tilbake. Ja. Er det siste spørsmål der? Ja, vi tar et par til da. Fordi det er rett om Høylund blant annet. Hvordan skal det skapes flere sjanser til Høylund, spør Torstein. Og han har jo, jeg synes han har en sjanse per match. Er det en grei oppsummering? Ja, og gjerne på en litt sånn tilfeldig dødball. Ja. Eller, ja. Det er vanskelig å se hvordan United prøver å spille Høylund god. Og hvordan vi kommer dit, jeg er ikke en fotballtaktiker, men par enkle grep vil jo være å la Bruno utfolde seg litt friere. Rashford kan jo sentre eller legge innlegg en av tre ganger hvor han avslutter i stedet, og så tror jeg du gjorde en fin analyse nå av Rashford med og uten Shaw. Det å ha offensive bekker som kommer ned til dørlinja og legger ballen inn, tror jeg også er en måte å gjøre han god, og det har vært litt av de siste kampene, så selv for en som en synser som meg, så er det jo ganske lett å se hvordan man potensielt kan gjøre det enklere for Høylund da. Og han, jeg sier det hver uke nå, han kommer til å bli bra. Ja, jeg tror det, men han spilles ikke god. Nei, han gjør ikke det. Han har et bevegelsesmønster, å være i riktig posisjon, han er selv om han ikke skaper så mye, så er han et uromoment. Han er en spiss. Så nei, jeg tror dette her kommer til å ordne seg. Og så skal du
og bare legge til. Og så elsker han å spille for Manchester United. Ja. Og ja. Det så deilig å se på. Enig. Skal du få synse litt mer, Bård, for jeg litt spent på den her. Har vi kjøpt oss et problem med Mount midtbanen, vi åpen med han og Bruno sentralt, skriver Ole Marius. Synes du han har vært like positiv som det Høylund har vært? Jeg synes Mount faktisk var bedre mot Palace, det høres jo litt absurd ut enn det han har vært tidligere, men det klart han, og det vanskelig å se hvordan han og Casemiro skal spille sammen akkurat nå, og det spørsmålet, hva trenger man å gjøre rundt dem for å få det til å funke, men det han i hvert fall tilfører er jo det Møllenstein da kaller for legs, og det trenger vi. Så på en eller annen måte så tror jeg dette kan bli bra, men jeg har ikke svar på hvordan, men noe må skje, for akkurat nå funker det ikke. Og så synes jeg det er skremmende. En ting er United slipper inn mål på dødball, selvfølgelig, sånn skal det bare være. Men nå har de jo investert i noen gode dødballføtter, i Christian Eriksen og nå også Mason Mount. Det synes jeg ikke vi har fått sett så langt. Nei, altså de cornerne blant annet er jo under enhver kritikk. Skikkelig dårlig nivå. Og Eriksen i Tottenham, jeg synes det var annenhver helg at han skrudde inn et frispark fra 20-25 meter. Det tror jeg ikke har skjedd i United-drakt, hvis jeg ikke tar feil. Nei, jeg tror det er riktig. Og offensiv og defensiv dødball har jo vært en verkeby lenge. Nei, det er nok av ting å jobbe med, Eivind. Mm. Når skåret vi på frispark sist? Godt spørsmål. Vet ikke. Husker ikke. Nei. Dette telte jeg også en gang, fordi det var etter story at... Står i Bibelen. Ja, står i Bibelen. Etter at... Ronaldo forsvant, så gikk vi mange, mange år uten frisparkskåring. Noe gøy til slutt fra Robert. Kyle Rooney sin skåring mot Blackburn. Blåkopi av Wayne sin første for United. Ja, så det er håp. Langt, langt der fremme. Om noen år. Er det håp? Tenk om det blir Kyle Rooney og brødrene Fletcher som skal fikse biffen på sikt der. Kan vi ikke få inn han Ronaldo junior i tillegg? Ja, rett og slett bygge på gammel moro. Vi skal dele ut en genser til slutt. Munira, vi tar kontakt med deg og sender en Uno-genser som en slags trøstepremie. Det kan trenges. Mm. Bær den med det største stolthet. Mm. Vi prøver igjen. Går i gang med en ny uke. Ikke full av pågangsmot, men man må bare stå i det. Vi har ikke annet valg, så satser vi på at vi sitter her etter Galatasaray med bedre nyheter og bedre stemning. Takk til Bård og Eivind, og tusen takk for at du har hørt på. Så høres vi straks igjen.